Hei, mitt navn er Elias, eller Kaim, som jeg nå heter på YouTube, og jeg har navnet Dominert til Årets Musikkanal. Jeg har drevet med musikk siden jeg var 7 år gammel. Da jeg ble 15, da startet jeg å lage elektronisk musikk, og det har nå gått så langt at jeg har blitt nominert, og det er ufattelig kult for meg. Det sendes da den 15. februar på TV Norge, så jeg håper dere ser på. Ses der.